Hjertelig velkommen hit i kveld til sommerutfordringen, heter det vel. Det har vi aldri hatt før, og derfor kan vi det helt sikkert. Det bruker å si her i timen. Ja, veldig spennende. Flott at du er her. Det kommer folk fra mange steder i Vesterålen og utenfor Vesterålen. Fra helt øst i Nordland, Ballangen, og ifra Øksnes er det folk, ifra Sortland er det folk. Andøya. Andenes er det folk. Veldig bra, godt å se dere. Fra Bø er det folk. Har jeg glemt noen, så tilgi meg for det. Ja, vi vil på dypet. Vi får bare ta imot. Så får vi legge bort skepsis og rasjonelle tanker og sånne ting, så får vi la en hellig ånd flyte. Nå får du komme med det du skal si. Presentert til ungdommene. Ikke annet enn å... Nei, det må vi gjøre. Vi er så glad for å ha den gjengen her fra Philadelphia Holmestrand. Så jeg skal bare ta en liten runde. De skal fortelle hva de heter for noe selv. Begynner vi med... Der. Kristin. Kristoffer. Andreas. Dina. Vincent. Sunniva. Og så var det noen der, men de får ta den, presentasjonen får vi ta etterpå. De har kommet hit for å stå skulder til skulder med oss her i Vesterålen. For å være med og peke på Jesus. Være med å gjøre en innsats for han. Og det er vi veldig glad for. Vi har undervisning her på formiddagene. Og i morgen blir det også sånn outreach, som det heter. Utadrettet, ja. Og så har de et veldig bra lovsangsband. Det tør jeg si, for jeg har hørt dere. Veldig bra. Og de driver, og de har ikke holdt på så veldig lenge, men de er veldig bra, og de er kurven, det er en veldig sånn stigende kurve. Jeg har forstått. Sånn at vi er veldig... Og de skal ha låsangen her i kveld. Det fortjener en applaus. Thank you.
Spesiell frihet. Hun elsker Jesus. Og hun viser det så tydelig på den måten som hun kan uttrykke det. Og egentlig så er Kristin ganske genert. Men hun elsker å gjøre det her for Jesus. Så det synes jeg er så stort. Så hun kommer der. Det er lov å hilse på etterpå, men ikke overfallet. Jeg tror ikke hun skriver at hun glemmer. Nei. Takk, Jesus. Jeg synes jeg vil bare takke deg for alle som har vært her, som har delt fra denne plattformen hele dag. Takk, Jesus, for alt som har foregått i benkeradene, alt som har foregått ute i gatene, alle samtaler, alle
oppmuntringer, alt som har skjedd gjennom dagen, og bare komme frem for deg, Jesus, med takknemlig hjerte. For du er en god Gud. Takk, Herre, at vi får lov til å ha gaver iblant oss som deler ifra hjertet. Takk, Herre, at vi kan la oss inspirere til ikke alltid å gjøre ting på vår måte. Takk, Jesus. Amen. Ja. Jeg har lyst til, men jeg har ikke spurt Kristin, men noen av dere har kanskje hørt at jeg har nevnt at vi har en nede hos oss som er spesielt glad i en salme. Og det er denne Kristin som dere har møtt nå. Og jeg vet ikke om jeg klarer å overtale, men jeg kan prøve å spørre sånn over mikrofon. Kristin, har du lyst til å lese salme 23? Tør du det? Eller skal jeg lese den for deg? Det er Kristins salme. Du sier, nei, det er min. Nei, dette er Kristins salme. Tør du det? Ja. Kan du lese fra min bibel? Går det bra? Så hvis du kommer opp hit. Ja, men se her. Den er tung, altså. Det er sånn fint å holde på bak her. Jeg bare tar litt over den som sier det her. Du legger bibelen på den. Prøv å legge den på der. Sånn. Akkurat passe høyre på deg. Se her, og så må du bla. Sånn. Går det rett? Skal du spørre skrift, skal du hente bibelen der? Trenger bare litt større skrift. Vi har tid til å vente, har vi ikke det? Det står noe om det å vente på hverandre. Større bibel og større skrift. Skal vi på om vi skal overta prekestolen? Men helvete, ja. Det er der antatt vi igjen. Vi vet dem nå. Så bra. Vil du holde mikrofonen selv, eller skal jeg holde den? Så mye spørsmål. Vær så god, mikrofonen er din. Jeg står her. Herre, min Herre, jeg har ikke noe. La meg lide penger og lede meg til vann. Der finner jeg hvile og gi meg nytt liv. Han følger meg. Og litt rettighet stiger for sitt nånsyn. Om jeg en stunde vandrer i døden siden start, knytter jeg ikke noe vondt. For du er med meg, hilser på venstre, trøster meg. Du bor foran meg, dyker foran mine fiender. Du samler mitt hode med olje, mitt spirit gjennom over. Bare godhet mens du skal følge meg alt med mine dager, og jeg får bo i hennes hus gjennom mitt tidlig. Amen. Amen. Salmen har en sånn dybde og en så sterk betydning når du gjør den til din. Og kan du si som Kristin sier, og som vi sier, Herren er min hyrde. Han er min. Han lar meg. Han fører meg. Han leder meg. Alt sammen handler bare om han. Og da er det det at han må få være sentrum i absolutt alt vi gjør.
Og det er det som fører til det som var i sangen, den her med frihet. Til frihet har Kristus frigjort oss. Til frihet har Kristus allerede på korset frigjort deg og meg. Til å være frie mennesker, til å kunne velge fritt og si ja eller nei til det Gud har. Til Guds gaver, til Guds oppmerksomhet, til Guds velsignelser. Han har gitt oss den friheten til å velge å si ja, takk, jeg tar imot. Vi kan velge å være lydige, og vi får faktisk lov å velge å være ulydige også. Vi får lov å velge å si nei, Gud, ikke nå. Og så får vi lov å velge ja, nå, med en gang. Og det er noe med det her med at vi må bruke vår frihet på riktig måte. Bruke friheten til å faktisk forløse det som Jesus allerede har gitt oss. Sin frihet i sin nåde. Så Herren er din hyrde. Du mangler ingenting. Kan det stemme? Ja, men jeg har ikke helsa, jeg har ikke fått bønnesvaret mitt, jeg har ikke fått... Men kan det stemme? Men tenk å stå og se på alt du ikke har, og likevel si, jeg mangler ingenting. At jeg har Herren. I ham har vi absolutt alt vi trenger for all evighet. Og det er så dyrebart og så vanskelig å formidle til den døende verden. For det er sånn, man tenker, hvorfor vil ikke folk ha det? Hvorfor vil ikke? De sier, nei, jeg vil være fri. Jeg vil være fri, jeg vil gjøre som jeg vil. Men det er jo en feil frihet. Det er en frihet som blir en tvangstrøye, som tvinger deg til å kanskje bruke medisiner eller rusmidler eller alt mulig sånt for å tekkes en døende verden. Det er en falsk frihet. Det er et fengsel. Noen er så fri at de er i fengsel. Men du skal være fri til å elske. Fri til å leve. Fri til å si nei, og fri til å si ja. Så som flere av dere vet, at jeg har jo hatt et liv før dette. Det er alltid et liv før døden. Har dere hatt et liv før døden? Ja? Vi skal ikke bare ha liv etter døden, vi skal jo ha... Men jeg har altså liv før døden. Altså det her er, det er jo kanskje litt innviklet for noen da, men altså... Da jeg... Før jeg... fikk møte den levende Gud, møte Jesus personlig, så trodde jeg at jeg levde. Men når jeg møtte Jesus, så forsto jeg at det livet jeg hadde var ikke noe liv. Og det kunne jeg bare dø bort ifra. Så jeg gikk jo i dåpens grav og begravde det gamle livet, så da lever jeg nå et nytt liv. I ham. Men jeg hadde da et liv før døden. Ja. Og da var det jo helt andre regler. Og da tenkte man liksom, ja, men jeg skal bestemme selv og alt sånn, og dette med Gud, hold det unna meg. Og jeg tenkte, hvis man har jo ikke lov til noen ting hvis man blir kristen, og jeg hadde en så feil forestilling, og de kristne forsøkte å fortelle meg hvor god Gud var. Men jeg klarte ikke å ta det imot. Det var noe, de hadde riktig budskap. Jeg var riktig mottager. Det var ikke noe feil med budskapet. Og mottageren var jo egentlig et mål. Altså var jo selvfølgelig Gud ønsker at vi skal komme til frelse. Men noe underveis gjorde at jeg hele tiden sa nei. Hvorfor sier folk nei til evangeliet?
Hvorfor sier folk nei til budskapet om frihet i Kristus Jesus? Kan det være fordi at de rett og slett ikke kjenner til den type frihet som vi må vise dem? Og da mener ikke jeg sånn frihet at du skal gjøre absolutt alt, du skal liksom, sånn som noen holder på nå, de flyr rundt på barer og pubber, og jeg vet ikke hva de, altså jeg forstår ikke hvorfor man skal det. Jeg har vært der. Jeg ville ut derifra. Jeg har levd der. Når jeg kom til menighet, så ville jeg ha noe annet. Jeg ville ikke ha show og underholdning og blinkende lys og hopp. Det fikk jeg ute på byen. Jeg ville vekke fra det livet. Jeg var så sliten av det livet. Jeg orket ikke mer av det livet. Jeg røyka og jeg drakk. Jeg var så sliten av det. Jeg var så lei av det. Jeg ønsket å begynne på nytt med blanke ark. Jeg ønsket å komme til et folk som levde med Gud. Og når jeg kom til menighet, så kom jeg med masse fordommer, men jeg møtte mennesker som levde med Gud, som kjente Jesus. Og du vet at det er noe i alle mennesker som drar dem dit, men de vet bare ikke hvorfor. Og det er noe med det at vi må ikke gjøre den veien så vanskelig. Men den der friheten som er nå, ikke sant? Den der friheten, for eksempel da, nå skal jeg, kanskje jeg snakker om ting som ikke du liker at jeg snakker om, men nå er det jeg som har mikrofon, så du får lukke øra hvis du ikke. Men dette her, jeg er faktisk sterk motstander av bruk av alkohol. Det, evangeliesenteret, de forteller at de har ingen steder de kan faktisk sende sine rehabiliterte rusmisbrukere, fordi at det finnes ikke en eneste menighet som ikke bruker den type ting, tar et lite glass vin og så videre. Det er ikke trygt for dem å komme til Guds folk lenger. Og vi holder, vi er Guds folk. De lengter etter et annet liv. Og det skal vi få i blant Guds folk. Ja, men det skjønner jeg, liker å ta det vin. Ja, det gjør da vel ingenting. Jesus drakk vin. Ja, men vet du, det står noe om det å være til anstøt for din nabo, det å føre andre til fall. Det står om sånne ting. Og jeg vet at jeg bruker plattformen, at det kanskje er noe som du tenker, dette skal du ikke promotere. Men for meg, som har levd opp som et alkoholiker barn, altså mamma vet jo, vi deler det her, så det jeg har levd opp som et alkoholiker barn. Min mamma er herlig frelst. Hun er løst. Hun taler i tunger. Hun ber for syke. Hun er en nydelig skapning som går med Gud i dag. Men hun hadde et liv. Men jeg har, som et barn, så har jeg den frykten at plutselig, en eller annen gang, etter mange år, skal en eller annen si at ja, men jeg er jo fri. Jeg kan da ta et lite glass. Sammen med min mamma. Og så mister jeg igjen. Frykten sitter der, selv om jeg er fri. Vi er ikke fri til å gjøre alt vi har lyst til. Da er det vi som er guder i livet. Og jeg har ikke tenkt å ta ifra deg noe som helst, men vær så snill, ikke gjør det i offentlighet da. Og ikke invitere med deg noen hjem. Ta det inn for Gud og se hva han sier. Hva er det han sier? Sett på korken. Jeg hadde ikke tenkt å gå den veien i det hele tatt. Jeg beklager hvis jeg tråkker noen på beina. Jeg føler meg ikke så veldig... Ja. Jeg synes det er greit at vi snakker om sånne ting. Vi har jo egentlig... Jeg skal bare skifte litt gir, som man kaller. Sånn at ikke vi alle sitter der, åh, så forferdelig med all den alkohol. Det er ikke dit jeg vil ha deg, det er ikke det. Skjønner du, vi skal snakke om miraklenes Gud. Vi skal snakke om han som har kalt oss til frihet. Det er frihet til å si nei til ting. Og frihet til å si ja. Ikke sant? Vi har frihet til å si ja til å leve. Og vi har frihet til å si nei til det som skader oss. Og for meg, jeg har ingen komplekser i det hele tatt med å si nei. Og jeg har ingen kompleks om å si ja. Og hvertfall ikke til Jesus. Vi prekte i går om jeg snakket om det. Et ord som heter hineini. Er det noen som husker det fra i går? Ja. Hineini, det er et hebraisk ord fra Bibelen. Jeg skal ikke gå dit igjen, men jeg skal bare for deg som lurer på hva jeg snakker om. Hineini er det som
Abraham svarte aller først på hebraisk, hvor Gud sier Abraham, og så svarer han, Hineini, her er jeg. Og når Jesaja forkaller, som de sier, hvem skal vi sende, hvem vil gå, så sier han, Hineini, her er jeg, ikke se etter noe mer. Altså en hjertes overgivelse, frivillig frihet til å legge livet sitt ned for Jesus. Så jeg har lyst til, jeg vet det egentlig ikke har noe med overskriften å gjøre, men det hjelper ikke, for jeg blir så minnet på det, så jeg har lyst til å dele det med deg likevel. Vi skal egentlig, vi skal helt langt tilbake i Bibelen, så jeg bare finner ut hvor det er. Kjære Jesus, hjelp meg. Der, det ligger et slags lov. Jeg har alle slags bokmerker, jeg bare, du vil ikke vite alt jeg har i Bibelen, altså det er så mye herlig, altså det, jeg vet ikke om jeg har ikke vinner på det heller, så det er ikke noe, det er sikkert derfor jeg har lagt det inn i her. Kjære Jesus, vi skal til andre kongebok. Andre kongebok skal vi. For øvrig, mens du blar, så for dere som kjenner litt til folka, så noen av dere har, noen få av dere har møtt en veldig hyggelig mann fra menigheten vår som heter Roy Daniel. Han er ene, kjenner han i hvert fall, og Bente så vidt kanskje, og i det hele tatt. Så Roy Daniel er bare, han bare liksom skryt litt, for vi har to av sønnene hans her. Så, vi har av musikerne, så vi har to Tegnanders. Og så er det jo da denne jenta med det lange håret, min, Dina. Dina til Line. Og så... Mista på. Ja, så har vi Vincent da, som vi ikke vet helt hvor vi skal gjøre av. Men han er en av mine favoritter, men ikke sidetenn, for da blir han så innbilsk. Det er han på trommet. Ja. Og jeg har hørt... Jeg skal ikke be om det nå, men jeg har hørt at du er utrolig god på rappet. Ja, jeg vet. Ja, jeg vet. Har du finnet i andre kongebok? Du vet at opp igjennom historien så var det veldig mye sånn med Guds folk, altså Israels folk, at de fulgte jo vær og vind, sant? Så var det, så fulgte de den kongen, og så var det det, og så falt de, og så reiste de seg igjen, og så falt de, og så reiste de seg igjen. Sånn holdt de på. Og så hadde de en konge, han gjorde alt som var rett i Herrens øyne. Og så hadde de da en konge som overtok etter der igjen, som gjorde alt feil. Og hadde avguder og alt mulig sånn forskjellig. Og så hadde du neste generasjon som også da gjorde alt feil. Og plutselig så kommer det en som gjorde alt. Så alt rett etter Guds øyne. Så nå har vi hatt en sånn lang serie da med konger. Som hadde virkelig rotet til. De hadde, i tempelet så hadde de puttet inn masse avguder. De hadde spesielt Astarte, denne gudinnen som de tilba, hadde de inne i tempelet, inne i gudshuset. De hadde masse forskjellige figurer og forskjellige slag som de tilba på de mest forferdelige måter. Du vet, sånn som nå i dag, som du bare ser at de har en eller annen figur, og at de har litt røkelse. De var verre den gangen. Den gangen offret de ikke bare dyr. De offret mennesker. Det var grusomme ting de hadde i sin gudsdyrkelse, og dette foregikk midt i Guds tempel. Og så kommer vi til det her da, jeg kan ikke si om jeg sier det riktig, men er det Josia? Eller Josia? Er det noen som vet hvordan det skal uttales? Kapittel 22. Kanskje dere skal dit, ja? Det er så hyggelig. Anders Høfle sier ingenting, da. Andre kongebok. Josia. Ja. Nei, men Gunnar vet hvordan det skal uttales. Josia? Ok. Han var faktisk 8 år gammel da han ble konge. Ja. Er du sent ute, Lille-Sofia? Det er på tide å overta kongedømmen nå. Han var 8.
Og det står i vers 2 i kapittel 22, så står det han gjorde det som var rett i Herrens øyne. Og vandret helt og fullt på sin far Davids vei. Han vek ikke av hverken til høyre eller til venstre. Og det som da skjer, bare for å summere litt her, for vi skal litt lenger ut, er det at det oppdages en lovbok som har vært skjult, som ingen har på en måte, den har forsvinnet iblant av. Plutselig så oppdages denne lovboken i tempelet. Og denne kongen, han blir helt, han sier, hva, ja, men hvis dette stemmer, hvis det er disse lovene vi skal følge, så må vi jo forandre oss. Noe må skje, noe må gjøres. Så han, skal vi se når jeg skal forsøke å finne, lovboken er funnet. Og så, ja, vi kan ta fra vers 12, bare for å få sammenhengen. Og kongen ga denne befalingen til presten Hilkia og Akia, eller Akika, det er rare, ja. Shafans sønn og Akbor, Mikaias sønn. Og statsskriven, men det var veldig da, statsskriven Shafan og kongens tjener Asaya. Jeg tror jeg klarte meg sånn cirka. Det er jo ikke viktig hvis jeg navnet er sånn da. Gå og spør Herren for meg, sa han, og for folket og for hele Juda om det som står i denne boken, som nå er funnet. For stor er Herrens vrede som er opptent mot oss, fordi våre fedre ikke har vært lydige mot ordene i denne boken, og fordi de ikke gjorde alt det som er pålagt oss. Han tok det veldig alvorlig. Han tok det så alvorlig at han konfererte med presteskapet og sa at dette må vi finne ut av. Spør Herren for meg. Og så står det videre. Så gikk presten, ja, skal vi fortsette igjen her, Hilkia og Akikam og Akbor og Shafan og Asaya til profetinnen Hulda. Og dette synes jeg er så morsomt, for det ble jo bare finnet som dette har jobbet i meg. Profetinnen Hulda, ektefellen til kleskammervokteren Shalom, som er sønn av Tikva, Karkas sønn. Hun bodde i Jerusalem i den nye bydelen, og de talte med henne. Hun sa til dem, så sier Herren Israels Gud, si til den mannen som har sendt dere til meg. Så sier Herren, se, jeg fører ulykke over dette stedet og dets innbyggere, alt det som står i den boken som Judas konge har lest. Fordi de har forlatt meg og brent røkelse for andre guder for å vekke min harme med sine henders verk. Min vrede er opptent mot dette stedet, og den skal ikke slokkes. Og til Judas konge som sendte dere for å spørre Herren, til han skal dere si, så sier Herren Israels Gud, du har nå hørt disse ord, men fordi ditt hjerte ble mykt, og du ydmyket deg for Herrens åsyn, da du hørte hva jeg har talt mot dette sted, og mot dets innbyggere, at det skal bli til ødeleggelse og forbannelse, og fordi du flerret klærne dine, og gråt for mitt åsyn, så har også jeg hørt, sier Herren. Derfor vil jeg samle deg til dine fedre, og du skal samles med dem i din grav i fred. Og dine øyne skal ikke se av den ulykke jeg vil føre over til stedet. Dette ordet har bar de tilbake til kongen. Og nå tenker du, ja, nå kommer dom, nå kommer straff. Nå skal du bare se, jeg ser hvor ferdelig de var, Gud var sint. Nei, Gud så denne ene mannen. Denne ene mannen med et mykt hjerte som var så villig til å gå i forbønn, til å gjøre det som var nødvendig, fordi folket ikke klarte det. Denne ene mannen, han var villig til å gå så langt som det var nødvendig for sitt folk. Han var en konge, han kunne si, ja, ja, du får utslette dem da, så får vi bare, fordi at det gjør vel ingenting, jeg har det fint i slottet mitt. Han ydmyket seg innenfor Herren, og Herren hørte. Og Herren endret hele situasjonen. Og det er det som er så stort. Når du kommer til han med et ydmykt hjerte, så kan han endre familiesituasjoner. Han kan endre nabolag. Han kan endre byer. Han kan endre landsdeler. Hva som helst når vi kommer innenfor han og sier, jeg vil høre hva du sier.
Jeg vil høre hva du sier, ikke alle andres meninger. Jeg vil ikke høre på alle disse som sier at men du har frihet. Gjør hva du vil i tempelet. Gjør som du vil. Alt er bra. Alt er vel. Fred, fred. Jeg vil høre hva Herren sier. Men han var også utradisjonen. For at dette skjedde i den tida. Da, jeg må bare dobbeltsjekke informasjonen min, så ikke jeg sier feil, for jeg har skrivet under her. Det var også i den tida at var det Jeremia og Sefanje var profeter på samme tid. Hvorfor gikk han ikke til dem? Det var de store, de svære profetene. De som alle snakket om, som alltid hadde et gudsord. De har jo egne bøker i Bibelen, de er jo helt enorme. Men så, hvorfor gikk ikke kongen til disse menneskene som levde på samme tid, som var i det store kallet og sånn? Nei, kongen av en eller annen grunn. Det Bibelen sier ikke hvorfor. Men av en eller annen grunn så finner han på at han skal gå til denne damen som bor i den nye bydelen på utsida, som egentlig kanskje, jeg vet ikke om noen har hørt om meg i det hele tatt, som er kona til. Altså, du har hørt om tante til bikkja til et eller annet boff. Det er noe rett kona til. Han som syr klærne til prestene. Og, hvem er hun? Hulda? Hulda nede i gata, hvem er det? Skal vi ikke gå til de store? Vi må jo gå til Jeremia, eller til Sefanja, kanskje begge to. Vi må jo løpe og få et ord fra Herren. Nei, vi går til Hulda mi. Jeg mener, det fascinerer meg at Bibelen kan fortelle noe så fascinerende. Altså, kan vi tenke deg, her sitter kongen med alt, han har vært konge siden 8 år, og han har liksom alt av folk rundt seg, og alle rådgiverne, alle prestene, han har alle ressurser rundt seg, ikke sant? Og han, kanskje de har foreslått for noe? Ja, men vet du hva, vi kan gå dit, vi kan gå dit, og vi kan søke råd der. Men du skjønner, han hadde dette her med at han ville søke Herren. Og få ledelse. Og få ledelse ifra himmelens Gud. Og han valgte, og det står jo ikke her, men jeg kan ikke skjønne noe annet, at det må ha vært Gud som la det i hjertet hans. At du skal gå til Hulda. Kona til han som syr klær. Og så tenker du kanskje, det burde jo være hun som sydde klær. Og ikke han. Det var jo han som skulle være profeten, og hun som skulle være syerske. Er det ikke sånn vi tenker da? Hvorfor var ikke han den store profeten, eller gudsmannen? Han var den som sydde klær. Men han var så verdifull. Men det var kona som var profetinnen. Og gjennom det at han søker råd der, og det er bare akkurat det lille som står her om denne Hulda. Men jeg tenker, hun har fått plass til Bibelen. Gud har sett at dette her er noe som vi trenger å se og lære av. At denne Hulda, som kanskje ingen hadde hørt om, men Herren hadde hørt om henne. Herren visste hvem hun var. Og han visste at hvis noen spør meg om ledelse, så vet jeg hvor jeg skal føre dem. Ut av tempelet. Ut av den kjente bydelen. Inn i den nyere bydelen. Det er det nye nabolaget. Ja, men Erik, skal vi ikke gå til de gamle? Skal vi inn i det nye nabolaget? Har du sett hva slags huser de har der, eller? Har du sett hvordan de designer? De har jo ikke sånn kultur som vi har. Og så til en dame. Vi har laget så mye rare ting som gjør at vi kan
kanskje ikke selv tør å bruke vår frihet til å la oss lede i litt uvanlige veier. For liksom Gud, han følger jo ikke vår agenda i det hele tatt. Han gjør så mye rart som ikke vi har tenkt på. Det er helt utrolig når man leser Bibelen, alt det som har skjedd. Og Hulda, og hun blir altså den som de rådfører seg med, og hun får beskjed om å gi instruksjoner til presteskapet. Hører du hva jeg sier? Presteskapet! De høye herrene i lange frakker og kjoler som altså, denne dama med det rare navnet fra Huttigheita, hun får, fordi Gud vet hvem du er. Han vet når du skal brukes, og hva du skal brukes til. Og Hulda var klar. Den dagen er ikke godt å vite om hun noensinne profeterte over noen andre, men det blir kalt for profetinne, så jeg går ut ifra det var det hun holdt på med. Men Gud, han har sin timing. Og denne damen får plutselig en posisjon fra å være langt ute i Huttigheita, ute i nabolaget et eller annet sted, til at du blir ført inn i den nesten aller helligste, inn i tempelet, inn der hvor prestene holder på med sine ting. Og så kommer hun, en dame. Det sjokkerer deg helt sikkert. Jeg kjenner jeg blir litt matt selv, men det står jo i Bibelen. Hun kommer og instruerer prestene om hva de skal gjøre. Og så hører de på henne også. Det er jo et enda større mirakel. Er det ikke mirakelkveld? Nå driver ikke jeg med sånn kvinnesaksopplegg, altså. Jeg mener at menn og kvinner skal stå skulder ved skulder og tjene Herren. Jeg mener at bruden, altså Kristi brud, menigheten, er fullkommen når menn og kvinner står skulder ved skulder, ikke over eller under, men de står sammen så de reiser seg som en enhet i enhetsånd. Jeg er ikke så glad i kvinnemøter, jeg beklager hvis du elsker dem. Jeg er ikke så glad i mannsmøter heller. Jeg vil ha møter. Jeg vil ha møter med Gud. Jeg vil ha møter der mann og kvinne står og er ærlig i hjertene sine innenfor Gud og forløse hverandre og gi hverandre frihet til å gjøre det Gud har kalt dem til. Som de fleste av dere vet, så er jeg gift. Og som de fleste av dere vet, så er jeg gift med den kjekkeste mannen i hele verden. Han er den beste av de beste av de beste. Og kanskje ikke for deg da, men for meg så er han det. Men det er noen som har sagt til meg, hvor fant du han der da? Og da bare tenker jeg, ja, det skulle du likt å vise det. Men denne mannen min, han driver ikke av syr. Han kan det. Han kan faktisk stryke også. Han er god til å lage mat da. Han er faktisk ganske så flink. Han syr ikke. Og det er jeg som er ute og flakser. Jeg er kanskje ikke profetinne, men... Og det er jo noen som sier at, ja, men... mannen din da? Ja, jeg sier, ja, men jeg... Han er hjemme. Unnskyld. Ja, men det er jo mannen din som skal gå! Ja, men... Skjønner jeg at vi har blitt enige, så begynner jeg å forklare. Hvorfor forklarer jeg det? Jeg og mannen min har den største enighet om. Altså, jeg gjør ikke det så mye nå lenger, men jeg gjorde det da. Bare for å være sånn på det. For at folk lurte på, han var hjemme med ungene. Og jeg gikk på bibelskole. Men jeg var sulten! Og han hadde lyst til å være hjemme. Jeg var så sulten på Guds ord at jeg nesten kloret opp etter veggene for liksom å få tak i alt som var for å lære mest mulig. Mens han tok ikke boka engang. Frelsmann? Å ja da. Men det handler om en timing. Og de som kjenner han vet jo at i dag så er jo han en reser, altså han er jo, han står ved siden av meg, altså hadde han, altså,
Hadde han ikke vært nødt til å jobbe, så hadde han vært her. Men han hadde ikke preka. Men han hadde bedt for deg med hele hjertet. Helt fram til mandag. For at du skulle bli fri. Han hadde sittet og holdt deg i handa i time etter time etter time. For å formidle Guds hjerte. Det er hans oppgave. Han ber for syke. Og så mange blir satt fri. Han er en helt. Jeg er så stolt av den mannen. Vet du hva jeg tror? Grunnen til at den nåden er over han i dag, er fordi at det er noe med at hvis du elsker noen, så setter du dem fri. Han sa, gå, jenta mi. Gå. Løp med Jesus. Gå etter det du er ute etter. Løp. Jeg er hjemme. Jeg støtter deg. Jeg ber for deg. Jeg heier på deg. Mens vi er her nå, han vet at døtrene hans er her, barnebarnet hans er her. Han er hjemme, og han ber. Og han sier, gå. Gå så sterke som dere er. Jeg er så stolt av deg, jenta mi, sier. Gå, reis deg. Og så ber han seg. Så ber han, vet du, så han ber så hardt. Og så sier han, Herre, må du sende Solfrid ut og åpne døren. Og så sier han, ja, men du må ikke be så fælt, for da kommer jeg jo aldri igjen. Men vet du, han elsker å se den friheten. Så han gir seg ikke. Han vil gjerne ha meg hjemme. Men han ber allikevel om at jeg skal bli sendt ut. Og så ber han om mulighet for å få lov å være med. Han er på full fart opp på oppløpssida. Han er med i ballangen, han er med så ofte han kan få fri fra jobben. Han er med. Og den velsignelse som Gud har lagt over livet hans, det tror jeg er fordi han har valgt å sette andre fri. Fri til å være den som er ment å være. Friheten til å ta imot, friheten til å si ja, friheten til å si nei. Jeg tror det at hvis du er villig til å sette deg selv på pause, og slippe noen andre frem, og be dem frem, så tror jeg du selv kommer ut i en helt utrolig frihet. Hulda. Ikke glem Hulda. Gud hadde aldri glemt Hulda. Ikke kall ungene dine for Hulda. Ikke gjør det. Kan du love meg det? Knut Arne, ja. Hvis det er jenter også. Ja, hvis det var en jente, så skulle jeg ha vært Knut Arne. Knut Arne, ja. Eller Klaus Håkon her, liksom. Klaus Håkon er også fint, ja. Men nå har jeg lagt det, liksom, jeg har noe med altså det du sår. Så jeg har lagt et litt sånn såkorn, og så plutselig så våkner du en natt og bare, Hulda! Barnet skal hete Hulda! Nei, det skal gå bra det, vet du, med en sånn pappa, men det er noen år til du forventer noen år, jeg synes det. Altså, det er en liten avledningsmanøver bare så du får puste. Vi får se. Ja, men da vi sensurerer deg, tenker jeg. Ungdommen nå til dags. Ja da. Når jeg mobber deg over mikrofonen, så får jeg igjen. Sånn det er. Ja. Nei, men dere, vet dere hva? At, jeg tror det at Hulda hadde en sånn mann. Hun hadde sånne venner. Hun hadde en sånn omgangskrets. At hun var fri til å vokse inn i det kallet som Gud hadde gitt deg. Jeg tror det at hun ikke bare banet seg vei med albuer og her er jeg. Men jeg tror det at hun hadde et sånt miljø rundt seg av mennesker. Som lot deg få lov å være den hun er. Låt deg få lov å være fri til å gjøre det Gud hadde kalt deg til. Og det er ekte frihet. Det er ekte frihet. I menighet, den friheten til å faktisk sette mennesker fri til å tjene. Og så har vi det, nå har jeg pratet lenge, og du tenker, hva har dette med miraklenes Gud å gjøre?
Det største miraklet av alt er det når et menneske blir født på ny. Og vi jager etter mirakler, og så ser vi ikke det som er rett under nesa på oss. Et mirakel er en gave som kommer sånn. Miraklet, det bare kommer. Det skaper ting som ikke finnes, og det fjerner ting som ikke skulle vært der. Mirakler er noe vi lengter etter. Og jeg tjener miraklenes Gud, det gjør du også. Han som delte Røde Havet. Har du tenkt på det? Han som delte Røde Havet, så det sto som en vegg, så hele folket kunne gå igjennom. Har du prøvd å se det for deg? Hvordan det er å dele hele Røde Havet? Den Gud er det vi tjener. Den Gud er det jeg tjener. Han som... jeg vet ikke om du har sett det på film, men uansett, bare tenk deg det. For en kraft! Hvordan Gud bare banet en vei der det ikke var noen vei. Og de gikk over på tørr mark, altså de gikk over alle sammen. Alle ble redda. Den Gud som Elias trodde på, han slo kappa si på det samme vann. Nei, det var Jordan det. Han stod, ja, vann, er det ikke det? Det er kanskje ikke det da. Men unnskyld, bare vis meg litt nåde her. Men han slo kappa si på vannet, og det delte seg. Den Gud som gjør mirakler, han tror jeg fortsatt på. Jeg forventer mirakler. Jeg drar ikke Gud ned på mitt erfaringsnivå. Jeg forsøker heller å løfte meg opp på hans nivå og si, Gud, jeg ser det ikke, men jeg strekker meg. Jeg vil ha det. Jeg vil ha det at mennesker blir kalt og utvalgt og satt i tjeneste til det de er ment. Og jeg vil at Gud skal vise seg så mektig og allmektig at han kan redde hele nabolag, hele byer, landsdeler, land, verdensdeler. Jeg vil se den levende og sanne Gud som løfter opp menn og kvinner ifra gjørma og setter dem fri til å tjene. Frihet ifra sykdom. Frihet ifra enhver diagnose. Den Gud lever og er midt iblant oss. Den Gud er han jeg tjener. Og når jeg går på kjøpesenteret her i Sortland, så vet jeg at jeg har med meg den Gud som delte Røde Havet. Han er med meg. Jeg tror han synes det er kjedelig å se på alle bluser og alt jeg ser på. Men han er med meg. Og i det øyeblikket er jeg bevisst at i det jeg kommer inn på kjøpesenteret, så er jeg Faderen, Sønnen og den Hellige Ånd på innsida. Guds rike er inni dere, står det. Jeg har med meg det ut til å dø med verden. I den Gud som jeg tror på, han er i stand til å gjøre det samme i dag, for han har ikke forandret seg. Han er i går og i dag den samme, ja til evig tid. Han har ikke forandret seg, og jeg tror på en bølge av at mennesker igjen våger å strekke seg ut til det umulige. For han har kalt oss til å gjøre det umulige, sånn at han får ære. For bare Gud skal ha ære. Og jo mer umulig, jo større Gud har vi. Men når vi går over i ettermøtet nå, så vil jeg at du skal strekke deg etter den Gud. Ikke etter predikanten. Ikke etter en eller annen. Kanskje han går forbi og finner en eller annen hulda her. Kanskje det er en eller annen her. Kanskje plutselig så sier Gud til deg, ikke gå opp til disse som ber der oppe. Gå ned til Mathias som sitter ved miksebordet. Halleluja! Plutselig, og så tenker du, nei, men alle går jo fram, jeg må jo gå fram. Ikke sant? Men du kjenner hjertelig, nei, der sitter Hulda, altså Mathias da. Og jeg går dit! Vær villig til å gå utradisjonelt.
Vær villig til å gå utenfor komfortsonen. Vær villig til å ikke bare være en sånn sau som lar deg lede rundt uten å skjønne noe som helst. Mine får hører min røst. Det kom jeg før i dag. Mine får hører. Det mener at du skal høre Guds stemme. Og skal du sette mennesket fri. Og i kveld så utfordrer jeg deg. Ja, jeg vet kanskje jeg litt sånn frekk med det, for det tåler jeg. Jeg utfordrer deg til å ta Gud på ordet. Ta Gud på ordet. Og tro at han er, ikke var, men er miraklenes Gud. At han kommer til å berøre deg på den måten han har tenkt. Og kanskje du ikke ser ditt mirakel sånn. Men du skal være helt klar over det. I det øyeblikket, det helbredelsesbønnen og det såkornet kommer inn i kroppen din. Og du gir det næring, så vokser det. Så vokser din tro. Så vokser ikke denne trosgaven som bare er en gave, men den troen som vokser fram som en frukt av den hellige ånd. Så forløser du ditt mirakel når timen er inne. I kveld har du mulighet til å ta den utfordringen. Og du tenker, ja, men jeg er ikke syk, jeg er ikke noe som helst. Nei, men da ber jeg ta utfordringen, finn noen å be for. Finn noen å be for. Kan du si det, jeg har det i deg. Jeg har helse. Har du helse, gi det bort. Har du godt humør, gi det bort. Du beholder kun det du gir bort. Jeg sier det en gang til. Du beholder kun det du gir bort. Alt vi får er for å gi. Alt vi får, Herren, er for å gi. Det er ikke for å holde her mitt. Det er for å velsigne og velsigne og velsigne og velsigne. Så nå kommer vi til, jeg har tenkt at disse herlige ungdommene skal få lov til å sitte her og tenke på Hulda. Men du som kjenner at dette har treff i deg, vær så snill og gi en respons. Ikke bare være en som hører og hører og hører og hører enda en preken, men gi en respons på det som Gud har puttet i hjertet ditt. Glem alt jeg har sagt, men det Jesus har sagt, det han har lagt ned i hjertet ditt, som han har minnet deg på. Det som du kjenner er noe som har rørt deg. Ikke gå herifra uten å gi enda en form for respons på det. Strømmer. Strømmer. Strømmer ifra himmelen. Jeg vil ha strømmer. Kan vi be sammen? Hvis du orker, så kan du reise deg. Hvis ikke, så sitt. Det er helt frivillig. Jeg bare liker at vi står innenfor himmelens Gud, men det er helt, det er ikke noe spesielt med det. Og så ber vi sammen, og hvis du kjenner for det, så legg handa på den ved siden av deg, eller sånn, men bare kjenn det. Som jeg sa, dette er frihet. Ikke føle tvang for noe som helst. Og etter hvert som du kjenner at Gud kaller deg, så kommer du, kan du komme fram, sånn at vi kan be sammen her. For det du trenger. Jeg kan ikke love deg noe som helst, men jeg vet at jeg tjener himmelens Gud. Og det gjør du også. Så himmelske far, himmelske far, vi bare kommer fremfor deg. Og sier at hjelp. Vi trenger deg, Jesus. Vi trenger deg, miraklenes Gud. Vi trenger deg, hellige ånd. Vi trenger deg, himmelske far. Vi kan ikke klare dette uten deg. Herre, vi bare erkjenner at vi tørster og vi lengter etter den levende Gud. Vi lengter etter at du igjen skal berøre oss til ånd og sjel og kropp. At du skal komme og forandre livet vårt. Himmelske far, jeg ber om at du strekker handa di ut og berører oss. Berører oss selv om vi har forsøkt å beskytte oss. Jeg ber om at du skal gå bak det. Jeg ber om at du skal bare
kom og bare hold rundt oss og gi oss masse kraft og masse frimodighet. Jeg ber Helligånd om at du skal døpe mennesker i den hellige ånd og ild. Jeg ber om at du skal sette mennesker i frihet fra sykdom. Jeg ber om at mennesker skal se at linker av avhengighet bare knuses. Jeg ber om at mennesker skal være frie til å prise deg sånn som du har lyst. Kom, Hellige Ånd. Kom, Hellige Ånd. Fyll dette stedet med Guds nydelige nærvær. Hellige Jesus. Hellige Jesus. Å, du er så velkommen. Takk for ditt ønske.